Du kan gjøre classic mode sammen på det spillet. Det kan du gjøre. Classic mode. Går det? Ja. Går det til bære, eller? Ja. Å, fy faen. Så må jeg ta med en karakter jeg ikke har tatt med før, da, vet du. Hvor skal jeg være? Det kan du velge. Hjelper det for deg hvis jeg tar en du ikke har tatt med? Nei, det bare følger meg, tydeligvis. Fy faen. Det har vært kjekt om vi har fått begge to sånn der. Hvorfor har du liksom endret om rekkefølgen og på figurene? Veldig ser du det? Spørsmål. Ja, jeg ser det. Fuck. Ja. Jeg starter på. Er det tre? Full guffe! Full guffe! Yeah! Nei, altså brukte jeg en ticket da, det var ikke noe. Hva faen gjør den igjen? At du kan restarte uten å bruke penger, tror jeg. Han to av han sammen, han var litt, lat. Kan jeg slå opp? Altså... Det var risky. I used to play. Jeg har aldri greid å få tid før, ass. Nei, ikke heller. Ikke på slutten, liksom. Åh, big boy! Det er ikke kødd, ass. Gå ut! Oi. Jævla tryde! Åh! Nå går det fort opp her, synes jeg. Ja, det gjør det. Og så er det irriterende at de har bare den samme skyten. På fuckings... ...stage-greiene. Mm. Bare break the targets og de der. Jeg vet ikke, ass. Jeg skjønner kanskje at det er litt feint å... Hadde ikke tenkt å lage en for hver eneste, da. I hvert fall lagt mer enn den ene løpegreia, det er helt sikkert. Ja. Hatt tre forskjellige, for eksempel, å bytte på. Ja. Hva faen så skjer her nede? Gjemmer seg her nede. Nå går jeg ned her. Faen, banen har jeg ikke spørt på mange år. Fuck off. Å, herregud. Den er ikke så fin den steinen her, da. Ja! Jeez. Det er gjemte disse her, rett og slett. Ja, alle skulle ned der. Hva faen? Ridley. Hva er det her? Det er fort jævlig mye lettere når det bare er en å tenke på, ass. Det er ikke gøy. Nei, spark, vet du. Støv bak deg da, nei. Nei. Kommer greia nå, du. Shit. Å, du kan. Vi er halvveis, tror jeg, bare nå. Litt over halvveis. What the fuck? Oi! Oi! Ja. Er det alle mot alle? Er de på lag? De er på mot hverandre, tror jeg, alle sammen. Oi, hva faen skjer? Ja, de gjør det. Spenn, ass! Jeg skal bare her og fyre deg, jeg. Jeg må bare holde i. Få det ut, ja. Herregud! Jeg er bare hvor lenge skal jeg gitt å stå her. Jeg kommer sikkert bare til å unngå meg, sånn. Å, faen, 9,3. Jeg har ikke sett den delen av maleriet engang. Åh, to, nei, tre, to, sameste bitch.
Au! Samus. Er de lurere da, eller siden de er færre? Tror det, ass. What the? Jeg har tatt mye skade. Nei, jeg dør! Fuck! Kleint dødsfall igjen, ass. Kan jeg redde inn situasjonen, eller er det bare... Jeg har tatt sykt mye skade. Nå er det jeg som blir bare spanket ned her. Seriøst! Hjelp! Åh, bare smell den ut. The dream! Fy faen, var det meg? Jeg har så sykt mye! Bare kunne fått en av de! Nei! Nei! Vi kan bruke golden ticket for ikke å ta... Ja, det var noen av de jo. Ja. Bare å kjøre på her, ass. Nei, vi får fortsette også, da. Ok, vi har det her nå. Nå skal jeg damme på en sykt sånn klein måte, og da ble det rart. Før vi ikke gjør det nå. Men jeg gjør oss fortsatt, da. Neida, det går bra. Kjøp. Det var ikke lett å treffe deg her, nei. Nei, åh, ikke spam, da. Ikke noe sånt. Nei, var det jævlig! Serr! Slepp. Bitch! Faen! Moi! Der, vet du. Fitte. Fitte. Grappler jo så jævlig raskt da, da. What? Jeg vet ikke hva... Skulle si at det ikke var så skjer når den greia er over, ass. Du blir jævlig nervøs der! Seriøst? Herregud, for et monster! Det er en grunn til at du er sammeste bitch. Sammeste bitch. Jeg tror jeg bare ser hver meg inn. Nei, så slapp jeg akkurat. Åh, jeg begynte å bli jævlig nervøs, ass! Damen, det var vanskelig. Vi kom ikke langt opp der, nei. Nei, vet du. Vi gleder nesten å komme opp på 10, da. Det er sant. Nei, jeg skulle ikke hoppe! Trøst! Har du kunnet gå opp den her? Fuck! Det er så teit! Ja, det er det. Samme skiten hver eneste gang. Det er sant å break the targets. Skjæl. Til og med board... Det er litt utfordrende sånn, du. Til og med board the platforms, jeg trodde ikke jeg skulle si det, men... Jeg glemmer ikke når du spilte remix første gang, og de der bittesmå... Ja. Jeg greier det, og du bare... Jo, jeg kan ikke se den! Den dama med Falco. Hoppa så... Rett til helvete. Tenkte, ok, nå skulle jeg se litt, altså, hvis jeg hopper ut her først, ikke sant? Altså, nei, det skjedde ikke det hele tatt, ass. De her er så jævlig vanskelig når... Han er på den her. Vi burde kanskje prøve å fokusere på den. Fokusere på vanlig, ja. Han først kanskje... Knipsing! Hemsik! Hva skjer med meg?! Nei, jeg ble fanget i en sånn greie. Shit. Det skjer så jævla mye! Gjør det! På Melis så er det sånn... Nei! Så greit, egentlig! Han ble stønnet.
Men så er vi fanget i laseren da! Ja, slipp meg! Jeg fikk hit han ditt hvertfall. Ja. Nå blir det snart klasket til helvete begge to, ass. Å, herregud, det er langt begge fingeren! Hva er det som skjer der nede? Å nei. Åh! Jeg har ikke flere hopp. Åh, jeg skjønner. Jeg fortsetter å bli tatt av den der, altså. Shit. Seriøst! Håpas på da. Han smeller ned, tror jeg. Åh, nei! Jeg prøvde å være lur, og så kom opp på der igjen etterpå. Fuck it. Åh. Stønna, nice. Han ble så stønna. Åh, ja! Nice. Åh, ja. Bare crazy hand igjen. Åh, det er ikke en klaske. Damn. Åh, ikke bli sett. Faen. Bomber? Ja. Åh, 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 her, her. Åh, nei. Jeg kan aldri unngå den der. Åh. Åh, nei. Nei, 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 ikke noe dødsfall, bare jeg stikker. Jeg bare, gud for deg. Jeg har blitt bråket. Åh! Ja, det... Åh! Incredible! Ja. Daven, jeg tror ikke du fikk noe mer poeng enn den siste. Åh, daven. Det var nesten tid, det. Det... At jeg fullførte Classic Mode med alle de karakterene her er jo helt sykt, egentlig. Man bruker litt tid til å, sånn på å si, få slått. Få slått, ja. Ja, det er klart. Da tenker vi samme... Ja, selvfølgelig. Kjør på! Ja. Ticketen er der for å brukes. Ikke for å spære på. Det var faktisk jævlig nærmere vi greide tid. Hadde vi fått, ja. Hadde vi ikke kleina oss opp på den Dark Samus, hadde vi greid. Ja. Prøv å gjøre det nå. Det samme routen igjen. Holy shit! Ja, det er samme opplegget fra starten her, i hvert fall. Jeg er veldig glad å sette noen shot mot Samus, av en gang. Hæ? At du klarte å redde deg selv på den, var jo helt... Ja, det... Jo fortere du tar det, jo mer sånn intense må vi, ja. Så har vi jo bare speedrunners. Var litt svette. Det er blant annet. Jeg følger med på sånne der Super Smash-kvelder, at du hører bare masse knappere. Føler som ditt spill i bakgrunnen, og så er det bare bassklikken. Dette er jo bare ufint, da. Hun sveger så jævlig, da. Sløser tid! Gjør det! Vær litt kjappa på! Kom igjen! Pronto! Daven, der fikk hun mye. Hvor mye fikk vi? Den gikk nesten opp 1% på bare den matchen her. Ei, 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 ei! Daven. Nei, det var ikke lurt å kaste den, da. Jeg kastet på meg, ja. Du kastet på meg, ja. Jeg ser ikke ut meg! Jeg ser navnet mitt, da. Du fikk noe mer. Jeg prøver å hjelpe deg! Jeg har blitt sabotert! Kom ned, da. Ja. Så ser jeg han på armen nå, da. Vent, ass, da er det du. Da må du få med... Er det den? Nei, ja. Capture take. Det var beste bildet. Og så med en gang rett på bildet, og bare... Men så er det de her igjen, da! Revenge! Men nå, ja. Au! Vi møtte jo mye tidligere nå, da, i hvert fall. Vi gjorde 20 skader på ett slag, da, Atle. Får ut en først, og så... Au! Da blir det mye greier med en gang. Fuck, det er sånn. Der! Der er det, nice. Ether! Nei,
det han sier? Ja. Nei, jeg tror det. Skal ikke si ja egentlig, jeg vet ikke. Nei, jeg kommer aldri søren og slipper den. Au! Au! Nice. Og så ble jeg stønnet etterpå da. Jeg er død. Var til lang dag på jobb. Oh, nice play! Da blir det høyt, ass. Ja, da ble det lilla rundt og nå... Oh shit, oh, den banen suger. Den gjør det! Når det der vannet kommer da. Oh, nei. Å, herregud, jeg greide å få ut det jævlig fort, heldigvis. Å, nice! Jævlig, ja. Det gjør ikke jeg. Au. Heia! Det var han som hadde, ja. Tok han imot, eller jeg kastet han, ja. Da faen! Det er noe nå, vet du. 9,2. Hvor mange er det igjen nå? En match. Oh, shit. Får ut det her kjapt også, så tror jeg vi er ganske greit innenfor. Å, nei, så bomme jeg din da. Du holdt det så fint. Åh. Nei! Nesten. Der er han, nei. Nei, vet du. Nei. Du står og holder der og blir... Å, herregud. Åh, fy faen. The dream, det er... Jeg har nok tickets at vi klarer å ta siste pass nå. Da må... Vi må vel greie på 0,1, vel? Vi fikk jævlig... Vi fikk litt på tils da. Hadde vi greie på 10 før, ass. Nei, ikke jævlig. Så vi får ikke noe intensity på det greiene her, men vi får det på bossen selvfølgelig da, da er det bare vi klarer å... Men hvis vi får noe til masterhandy da... Det virker ikke som vi har liksom en spesiell sånn rute. Ja, vi kan jo få noe annet, ja. Jeg synes masterhandy og det er de vanskeligste egentlig. Ja, ja. Det ser så jævlig mye drit. Ja. Å, herregud da! Jeg bomma. Dæven! Som vi dæva der og mista 5 intensity og... Perfekt! Perfekt. Hvem er det? Jeg sier dragen. Ok. Oh fuck. Vi har det her. Ny på 9,9. Å, herregud. Ja, det skriket der oppsummerer alt. Åh, klaska meg en gang! Oh. Shit! Åh, oh, hva i hel... Jeg vet ikke hva de gjør engang nesten. Flammer, og de kommer nærmere. Bare... Åh! Oh. Åh, laser! Det er jo ikke noe... Shit. Nei, han måtte gjøre det! Åh, damen, kom meg vekk! Nice. Åh, oh, brofist! Brofist! Åh! Oh. Klaska det. Sorry. Åh, oh, bilde. Yikes! Hæ? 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 Å nei. Å, det der. Åh, nice. Hva kom du gjennom med? Åh! Fuck. Nei, ikke gjennom meg. Åh! Åh! Åh, det der er så jævlig lenge også. Åh, nice! Åh, dævende vondt du gjør på han! Åh, nei! Åh! Åh, hjelp deg de! Åh! Du vet ikke hva! Nei, du gjerne legde fingeren! Jeg lever! Hva? Gjør du det? Åh! Knutsch! Åh, der kom deg, Sarn! Helsike! Ja, ja. Åh, jævlig mye poeng for lille du! Ok, jeg skal prøve ikke å drepe han selv en gang i dag. Hørte bare at det var helt stille, liksom. Bare... Til mitt forsvar så så jeg jo ikke en dritt. Det var når de zoomet det kameraet inn. Ja, jeg tror jeg løp ut. Åh! Jeg skal akkurat gjøre det, så... Åh! Åh! Jeg vet ikke hvem jeg skal angripe.
Hvem er den? Der står en der på venstre siden, tror jeg. Hva faen er det? Der ja. Nice. Nå! Åh, bomber, ja. Åh, mamma mia, mamma mia, mamma. Ui! Jeg husker før jeg når dere... Åh! Oh. Før når dere holdt dere på en side... Åh, Tom! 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 Åh! Tom! Nice! Vi ble ikke treffet den eneste en gang heller. Nei. Perfekt. Så seriøst ble vi ikke det? Nei, ikke den siste der, tror jeg. Jesus, jeg ble søtt. Ja. Kom igjen. Blir det ikke høyere enn det? Fikk vi maks av den og maks poeng, eller? Vi fikk ikke noe høyere poengsum, eller? Var vi nødt til å gjøre det uten å dabbe, eller hva? Kanskje 9,9 er det høyeste? Kanskje det er det? Det gjør jo vondt i sjela mi, da. Jeg skulle gjerne sett bare 10. Ja, ja. Burde du få noen challenge-greier, i hvert fall nå, da. Noen sånne stikker. Ja, det, jeg tror faktisk det er det. Jeg tror ikke det er. Men hvorfor er det ikke 10? Ja, det er jo litt rart. Jeg skipper det. Jeg tror faktisk det stemmer at det er bare 9,9 at det er det høyeste, men... Det er vondt. Det er hvertfall for de som liker å ha hele talen mot det, precis, så... Ja, det er vondt. Masse bra, da. Og så poengsummen nå. 999.990. Ja, 9,9 er det høyeste. Ja, det er det, ja. Jeg måtte gul, altså. Oh, shit. Det var gøy å få til det, da. Det var det.